Han nyter dagene i sitt sommerparadis, Hvasser i Vestfold, og lader opp til en viktig oppgave. Å holde det prestisjetunge Olavsforedraget under årets Olsåk-feiring i Oslo. Ja, for det første så er det jo en stor ære å bli spurt om å holde årets Olavsforedrag. Og temaet er jo da en annen helgen enn Olav, nemlig Sankt Halvard. Og jeg gleder meg veldig til å dele noen av informasjonene som jeg har arbeidet med når det gjelder Sankt Halvard. Ole Richard Høysæter er forfatter, forlegger, kunsthistoriker og mye mer. Og hans verk fra 2020 om Oslos skytshelgen Sankt Halvard har fått stor anerkjennelse. Og grunnen til at vi i det hele tatt kjenner hans biografi så tydelig som vi gjør, er jo at biskop Adam av Bremen allerede i 1070-årene skriver ned historien om Halvards martyrium. Altså dette at han da gjorde alt han kunne for å redde kvinnen på flukt som urettmessig var blitt beskyldt for å stjele fra en gård lenger opp i Lier. Og fortellingen om Sankt Halvard og kvinnen på flukt ender tragisk. Halvard tar henne med ut i båten og skal redde henne fra forfølgerne, men som setter etter i en annen båt og til slutt klarer å skyte Halvard med en pil i halsen. Og båten blir buksert inn til land, og de stener kvinnen til døde på stranda, graver henne ned i strandkanten. Sankt Halvard var fetteren til Norges skytshelgen Sankt Olav, som her er fremstilt på trappen til Oslo katolske domkirke. De to helgenene var svært ulike, understreker forfatteren Ole Richard Høysæter. Krigeren Olav, med sine beste intensjoner om å kristne landet, men med virkemidler som ville avskrekke mange den dag i dag. Og mens hans kjødelige fetter, Halvard Vebjørnsson fra Huseby i Lier, hadde en helt annen legning. Han var kjent som en from, ung gutt allerede fra starten av, og ble jo først og fremst både kjent som og helligkåret på grunn av sine gode gjerninger. Norges skytshelgen Sankt Olav og Oslos skytshelgen Sankt Halvard døde med få års mellomrom. Deres gjerning fikk avgjørende betydning for kristen tro og rettstenking i Norge. Gjennom tusen år så har kristendommen ikke bare vært kulturbærer, men har vært samfunnsbygger på en måte og i et omfang som ingen annen bevegelse av noen som helst art, hverken politisk eller religiøs, kan vise makken til. Ole Richard Høysæter har med sin bok om Sankt Halvard brakt oss ny og viktig kunnskap om Oslos skytshelgen. Hvilket budskap og hvilke verdier bringer denne fortellingen i dag? Jeg tror man må kunne se Halvards martyrium og hans senere helgenkåring som nettopp det godes side i kampen mellom det gode og onde. Og kanskje viktigere enn noen gang i dagens verden, og at noen kan representere og formidle historien om en person som tvers igjennom var uselvisk i alt sin levnet, og til slutt falt i døden for den gode gjerningsskyld.